I forhold til likestilling og inkluderingslovverk i Norge er vi forpliktet til å universell utforme alle læremidler vi bruker i undervisning i Norge. Og det er faktisk flere enn hva du skulle tro som faktisk trenger dette med universell utforming. Nesten halvparten av Norges befolkning trenger dette, og hvis man har kombinerende handicap så er det enda viktigere. I denne videoen skal jeg vise deg hvordan vi kan universell utforme et Word-dokument. Og vi har heldigvis fått en assistent som kontrollerer tilgjengeligheten i et Word-dokument vi har laget. Nå har jeg laget et relativt stort Word-dokument, og nå skal jeg gå gjennom og se etter eventuelle feil. Da går jeg inn på skillekortet «Se gjennom», og så har vi denne menneskefiguren som rekker opp armene, som er ikonet for universell utforming. Og så klikker jeg på den. Og borte til høyre på skjermen nå får jeg påpekninger av ting som jeg med fordel kunne rette opp i min presentasjon. Vi skal titte på litt forskjellig her. Det første er at jeg har en del innhold som mangler alternativ tekst. Jeg går inn, og så trykker jeg for eksempel her på gruppe 2. Og her ser jeg på dette bildet at dette er et bilde som er på forsiden min, og det er på en måte dekorativt. Og det kan jeg få lov til å si at dette er dekorativt. Jeg trenger ikke å si at dette er noen skråstreker. Så da går jeg inn på den, trykker på pil nedover, og så markerer jeg dette bildet som dekorativt. Så går jeg videre til neste bilde. Trykker på pil nedover. Og her er det jo helt klart at her er det ikke lagt til en alternativ tekst på denne datamaskinen. Jeg kan trykke her på legg til beskrivelse, men jeg kan også høyreklikke på selve bildet og gå inn på rediger alternativ tekst. Og så må jeg skrive inn hva dette er for noe. Jeg skriver inn en gammel stasjonær PC, og så kan jeg trykke X på den etterpå. Så jobber jeg meg videre til diagram 2. Her må jeg skrive inn en alternativ tekst. Da går jeg inn og så legg til en beskrivelse. Og nå må jeg forklare hva vi ser i denne modellen. Jeg skriver inn, denne modellen viser 4 innholdskomponenter i MOOC-kurs på Høgskolen i Østfold, tekst, oppgaver, quizzer og video. Jeg må på en måte gi tilgjengelig for en som ikke kan se, fortelle hva denne modellen inneholder, og så trykker jeg på X oppe på toppen etterpå. I det neste her så går jeg inn, trykker på håndskrift, og her er det tydeligvis skrevet inn noe med håndskrift, og det er tydeligvis fjernet. Så her kan jeg gå inn og fjerne komponenter, så ikke den som leter etter dette her blir forvirret. Så her er det skjult formatering som ligger inne, som jeg rett og slett må slette. Det neste tilgjengelighetsveiviseren reagerer på hos meg, det er at jeg har mange tekstbokser som ikke er innebygd, faktisk hele denne rekka her. Og det betyr når at en person med en skjermleser som er blind og får lest opp denne teksten, så blir det problemer. Så jeg må innebygge den teksten, og det gjør jeg rett og slett ved å gå gjennom og plassere den innebygd. Så jeg går gjennom hele dokumentet og plasserer disse her som innebygd. Av og til så byr det på noen problemer, for nå kom figurtitteren før bildet. Så her må jeg faktisk ha tunga rett i munnen og passe på å gå gjennom dokumentet mens jeg gjør disse forandringene. Det neste jeg får utslag på, det er en tabell. Og her er det tydeligvis jeg som har gjort noe skikkelig galt nå, fordi at her har jeg da muligheten til å... Jeg skjønner nå at det ikke er mulig for den blinde å lese denne tabellen. Jeg skulle vise hvordan vi skulle slå sammen celler her, men da får jeg rett og slett dele opp denne i flere, slik at den blir fornuftig. Så da må jeg rett og slett gå inn og lage en tabell der jeg rett og slett retter opp feilene mine, og så tegner jeg inn her, og så får jeg gå inn og kopiere teksten, slik at det står da samfunnsfag, i alle disse 3 kolonnene. Og dette er et godt eksempel på, jeg gjorde dette her for å vise noe, men det må være universelt utformet, så da kan jeg rett og slett ikke bruke tabellen på den måten som jeg hadde gjort opprinnelig her.
Det neste jeg får utslag på her at teksten vanskelig å lese. Og det handler om at det ikke bra nok kontrast i dette her. Så hvis jeg går inn her nå, så foreslår den at jeg skal skifte skriftfarge til en annen farge. Så da får jeg gå inn og gjøre det, og så velger jeg for eksempel svart farge, og da ser jeg at feilen forsvinner fra oversikten min her borte. Så går jeg inn her, og så mener den at dette uoversiktlig. Så går jeg inn på skriftfarge her også, og så sier jeg at den svart, og da skal dette her bli mer forståelig. Det siste jeg har i min presentasjon, det at jeg har et par bilder som man har foreslått selv alternativ tekst på. Da må jeg gå gjennom og se at den fornuftig. Da går jeg inn på bilde 5 her, og så trykker jeg her, og så kontrollerer beskrivelse. Og der står det et bilde som inneholder personer, gruppe stående. Og det automatisk generert. Det tenker jeg ikke var bra nok. Jeg skriver i stedet et bilde av seksjon for IKT-læring ved Høgskolen i Østfold, 8 personer. Det neste jeg har en utpekning av, det dette. Her ser jeg et bilde som inneholder skittenmaleri. Det var jo ikke det jeg tenkte jeg skulle være her, så da limer jeg inn i stedet hva jeg vil ha, og så går jeg videre. Da har jeg 2 bilder igjen. Og dette bildet jo det samme som jeg hadde i stad, så her går jeg inn igjen, kontrollerer beskrivelse, og så skriver jeg inn akkurat det samme. Det dere ser jo at den kunstlige intelligensen går inn her og foreslår tekst oss. Og her skal vi se hva han har foreslått her. Bilde som inneholder person, persongruppe stående. Ja, jeg går heller inn og skriver bilde av Magnus Nord, og så trykker jeg her. Og da får jeg på en måte en gratulasjon, da jeg ferdig med å universell utforme mitt dokument. Når du skal gå gjennom ditt dokument, kan du jo møte andre utfordrere, men altså denne se gjennom, kontroller tilgjengelighet, det hjelper oss å finne eventuelle feil i dokumentene våre, slik at vi får i praksis lik rett til utdanning for alle.